Hei, jeg fikk tilsendt et spørsmål av en trener for et 05-06-lag som lurte på om den ukesplanen jeg lagde ikke var litt for mye utholdensbasert for sine utøvere. Så derfor tenkte jeg at jeg kunne lage en video I dag hvor jeg skal adressere det temaet her og hvordan man vil tilrettelegge den ukesplanen jeg lagde for den enkelte utøver eller det enkelte laget man trener for. Først og fremst så det viktig å forstå at det her en generell ukesplan for håndballspillere som ønsker å forbedre den fysiske formen I covid-19. Som med all fysisk trening så får man best resultatet av individualisering. Optimalt sett til den enkelte spillere, men I de fleste tilfeller I det minste til laget. Planen lagt opp til å kunne passe både elitseriespillere og 1-12-spillere, men jeg skal komme med noen forslag til hvordan man kan individualisere til den enkeltes utgangspunkt. Uten å gå for mye I dybden, så jeg laget en plan som tar I bruk en concurrent periodisering, altså at man jobber med flere fysiske kvaliteter under samme mikro- eller mesosyklus. Tradisjonelt sett så det mer vanlig med en blokk eller lineær periodisering, hvor man deler opp I perioder hvor man fokuserer på forskjellige kvaliteter. For eksempel måned 1 med hypertrofi, måned 2 med styrke, måned 3 med power og så videre. Fremfor alle de fysiske kvalitetene på en uke. Argumentet imot concurrent periodisering at det kan bli lapskaus av trening på flere fysiske kvaliteter samtidig. Selv om det finnes god forskning på at concurrent og blokk effektive måter å periodisere. Det denne treneren foreslår var å blokkperiodisere for sine utøvere. At de første 8 ukene av covid-19-perioden skulle gå til styrke og spenst, for så å ta en kondisjon senere. Hadde scenariet vært litt annerledes, og senteret fortsatt vært åpne til tross for covid-19, så hadde nok også jeg tatt I bruk en blokkperiodisering. Men I tilfelle som det nå, så det få utøvere som stenge, vekte eller tunge kettlebells til lenge. Flesteparten av utøverne jeg trener 16-22 års alderen. Mange med et veldig godt fysisk grunnlag og en base med flere år med systematisk styrketrening. For de her utøverne blir alt for lite stimuli på muskulaturen av å trene air squats, hoftev uten vekt, utfall med 5 kilo sekk, osv. Flere av de her trener med 100-120 kilo I knebøy. Det skal litt mer til å få stresse muskulaturen enn disse. I mine øyne blir det da mer hensiktsmessig å bruke denne perioden på å bygge et større aerobt og anaerobt grunnlag, samt jobbe med spenst og hurtighet. Å stenge treningssenteret ingen unnskyldning for ikke jobbe med de kvalitetene. Men ikke misforstå meg. Styrketreningsøktene som satt opp vil gi en stimuli. Man kan fortsatt skape for eksempel metabolisk stress og få muskelvekst gjennom det her, med minimalt mekanisk drag. Og det kan være flere utøvere som veldig godt av en periode med litt mindre ytre belastning enn til vanlig. Men I mine øyne vil det gi lite mening at så godt trente utøvere skal utøve et program I 8 uker som primært inneholder trening med kroppsvekt eller minimalt ytre belastning. Men scenarioet litt annerledes for yngre spillere. Da det kan kanskje være mer hensiktsmessig å bruke denne perioden på en litt mer styrkebasert plan. Hvis man fullfører planen til punkt og prikke, så det 10 økter på en uke. Realistisk sett gjennomfører man kanskje 6 økter hvis man I 12-15 års alder. Hvis 4 av de øktene består av styrke, en med svenst og en med intervall, så et veldig godt styrkebasert program. Det slik jeg mener at planen passer perfekt for både elitseriespillere og 1-12 spillere. Det nok å økte å velge mellom, og man kan tilrettelegge for den enkelte spilleren eller det enkelte laget. Ellers må du ikke bare fortsette å stille spørsmål. Hvis du lurer på noe angående planen, så det garantert noen som lurer på det samme. Og gjerne fortsett med å poste øktene på Instagram og tagge meg I det. Nydelig. Så kommer jeg sikkert til å lage flere sånne videoer hvis det kommer inn flere spørsmål. Vi snakkes.